Hei, dette er Reiserob. Jeg prøver å få i gang en ny kanal her på YouTube. Den første videoen så skal jeg ta meg en tur fra Oslo til Trondheim. Det går jo fort å fly, men jeg synes litt av reiseopplevelsen er reisen i seg selv, så jeg tenkte jeg skulle ta reisen på landjorden. Vanligvis så kan jo man sette seg på et tog i Oslo og stige av det samme toget i Trondheim. Men sånn er det ikke akkurat nå. I forbindelse med uværet Hans på sensommeren så skjedde det en brokollaps på Ringebu, som gjør at denne strekningen ble delt opp i flere elementer. Og så er det sånn at det er Svenska Järnväg Nord som har konsesjon på togdrift mellom Oslo og Trondheim. Skal man reise med Svenska Järnväg Nord, så må man i disse dager ta tog fra Oslo, og så må man bytte til buss for tog på Lillehammer, opp til Dombås, og så hopper man på et tog igjen på Dombås, siste strekningen inn mot Trondheim. 2 bytter altså. Og så har vi en annen mulighet. Vi har jo som kjent ikke konsesjon på togdrift mellom Oslo og Trondheim, men du kan hoppe på toget i Oslo som går til Lillehammer, Intercity-toget altså til Lillehammer. Der vil det da stå en dobbeltdekkerbuss fra Vy og vente på deg, og den tar deg videre helt opp til Trondheim. Og det er dette reisetilbudet jeg tenkte jeg skulle teste ut i morgen. Og så har det sånn at jeg bor i Krokstadelva, og i morgen så må jeg komme meg til Oslo, og det tenkte jeg å gjøre ved å spasere ned her fra Krokstadelva, og så ned til Mjøndalen som vi ser i det fjerne her, på andre siden av Drammenselven. Så hopper jeg på et tog der i Mjøndalen og tar det inn til Oslo. Og så blir det da altså denne kombinasjonen med tog og buss opp til Trondheim i morgen. Så vi ses i morgen. God morgen. Da er vi i gang. Da er det fredag 20. november. Klokken er 7:30. Skal rekke toget som går fra Mjøndalen 7:05. Allerede litt dårlig tid, men vi skal nok klare det. Kaldt ute, 1 plussgrad, og det blåser, så det var litt surere enn jeg hadde trodd. Så nesten angrer litt på at jeg ikke tok bussen din. Men vi skal klare dette. Da er jeg på vei over Nedre Eikerbro, krysser Drammenselven for å komme over på Mjøndalssiden. Og morgentrafikken er i full gang. Her ser vi i retning Drammen. Solen er vel ganske snart i vei med å stå opp. Nå har jeg kommet meg over på Mjøndalssiden, så nå går jeg på promenaden langs elven. Og under uværet Hans, som var i august, så var faktisk vannstanden så høyt at den nesten rakk opp til hovedveien oppe på E134 her. I hvert fall på deler av strekningen så var den helt oppi, sånn at vi måtte stenge hele hovedveien her mellom Hokksund og
og faktisk Drammen i flere dager. Men nå er faktisk først den siste uken nå, så er det tilbake til normal vannstand. Så det tok sin tid. Nå krysser vi den banen her, og da er vi straks på Mjøndalen stasjon. På pendlerparkeringen er det faktisk enda masse ledige plasser. Men det er fredag i dag, så er det vel kanskje en typisk hjemmekontordag, jeg vet ikke. Linje R12 til Kongsberg klokka 7:53. For avstigning Steinberg og tar på bruk fremste del av toget. Der kommer toget fra, og da er vi klart for første etappe, Mjøndalen til Oslo. Avstigning høyre side. Ja, da var vi i Oslo. This train will depart from track 4. All service to Bergen will depart from track 4. Nå er det bare å finne ut hvor toget går. Og det ser ut som det skal gå fra spor 11, ja. 0934 Lillehammer spor 11. Der kommer toget til Lillehammer.
vei ut. Ellers vil vi på vegne av Vy og oss som har jobbet om bord, takk for turen og ønske alle en riktig fin dag videre. Da er det Lillehammer, togets endestasjon. Ja. Da skal jeg se om jeg finner denne dobbeltdekkerbussen, og det er jo den jeg har gledet meg mest til. Nå skal jeg kjøre 2-etasjes buss til Trondheim. Der ser jeg den der borte. Da er vi i gang. Jeg har fått plass i et sete her i andre etasje på rad 2, som jeg har forhåndsreservert. Det var det beste jeg fikk tak i. Her på venstre side er det bare enkeltseter. Det passer meg ypperlig når jeg reiser alene. Ikke så verst utsikt. Jeg heter Jack. Velkommen på bussen Vibuss-ekspressen til Trondheim. Vi kommer til Trondheim sentralstasjon klokka 17. På bussen de har toaletten på første etasje ved bakdøra og fri internett, strøm. Gjør så vann til salget. Flaske vann koster 30 kroner. Det er påbudt å bruke setebelte. God tur, takk. Ja, så er vi altså på E6, den stakeste veien. Klokken er nå 12, og vi regner med å være fremme i Trondheim klokken 5. Oi, setebelte. Det må jeg få satt på.
Ja, da har jeg kommet med til Trondheim og kommet av bussen, endelig fremme. Men det var en fantastisk tur. Kjempefint vær. Rolig og behagelig. Gode seter. Store seter, romslige seter, god beinplass. Og ikke minst kjempegod utsikt. Så det var en flott tur, men det er godt å være fremme. Nå er vi i Trondheim. Og nå skal jeg gå en liten bit for å finne meg Airbnb-leiligheten som jeg leier. Og rett etterpå så skal jeg få besøk av min sønn som studerer her i Trondheim. Da har jeg for lengst kommet meg inn i Airbnb-leiligheten som jeg leier her midt i Trondheim sentrum. Og da vil jeg til slutt bare takke for alle som tok seg tid til å se på denne videoen. Så får vi se om det etter hvert blir noe mer. Har du noen kommentarer og innspill, så er det bare å knaste det inn i kommentarfeltet. På gjensyn!